Yes, da er vi på Smøla. Vi står utom husen av Tove Rokstad. Vi står utom husen av Tove Rokstad, og vi skal selvfølgelig foreta trekking. Det vil si, vi har juksa litt, for det at trekkappen er på telefon, og da må vi gjøre det på forhånd. Det var nummer 54 som har vunnet luka for i går. Da har vi spurt om hvilket nordisk land som var mest offensiv i forhold til denne Lucia-feiringen. Ja, det var Sverige. Og alle svarer Sverige. Det var mest av 150 stykker som var tippet Sverige. De ble med de som var skrevet på Facebook-siden min også, sånn at det er sagt. Vi har foretatt trekning, som sagt, og nummer 54, det var Ingrid Gordon fra Aure. Hun har vunnet dagens trekking, som var luka for i går. Og hun Ingrid Gordon, hva har hun vunnet? Jep, hun Ingrid Gordon, hun har vunnet ifra Byggvarehuset Tennhaugen, et gavekort på 500 kroner. 500 kroner fra Byggvarehuset Tennhaugen. Vi åpner en ny luke. Det er dagen etter Lucia da, 14. desember. Dagens luke. Klikk dere inn på nvnytt.no. Vær med i julekalenderen. Det vi spør om i dag, det er hvem var det som komponert glade jul? Hvem var det som komponert glade jul? nvnytt.no. Lykke til.